Velkommen til en ny YouTube-video med Kristin og Dennis! Hallais! Dennis har akkurat spydt på badegulvet. Ja, jeg har spydt. Jeg har fått i meg noe jeg ikke burde få i meg i dag, og det er jo litt kjipt nå som jeg er her. Dennis sitter på do og driter mens han spyr på gulvet. Ja, spydt på gulvet. Det var... Jeg håper dette går fort over, og at, for ellers så smitter jo du meg nå i dette øyeblikket. Ja, det er kjipt. Det gidder vi ikke. Nei. Uansett, folkens, vi har hatt en helt vanvittig dag. Nå, derimot, skal vi gjøre noe veldig mange har ønsket at vi skal gjøre. Ja, jeg har ønsket det selv. Tokyo Candy Challenge. Det er noe alle burde prøve i livet sitt, tenker nå jeg. Vi har vært på butikken og kjøpt mye rart. Vi aner ikke. Ikke peiling. Vi har tatt syke ting med syke farger. Ja. Dette her er noe av det vi skal teste i dag. Vi aner ikke hva det er for noe. We have no clue. Og det passer jo sykt bra at jeg er litt dårlig for anledningen. Skal vi egentlig bare sette i gang og starte dette her da? Da begynner vi rett og slett med denne her. We don't know what it is! Få lukte. Ok, det lukter ikke så galt da. Hva er det? Har du kjent på konsistensen? Ok, dette her ser jo bare dritekkelt ut. Ok, Dennis. Du prøver da. Oh my god. Nei. Du tygde ikke stykker, du. Det var inni, som smakte i... Det verste av alt. Det er en sånn, det er akkurat som en... Du vet sånn appelsinstein, sant? Ja. Det er akkurat som det ligger en appelsinstein i midten her. Jeg kaster bare den, jeg. Ja, den gir vi jo terningkast null av ingenting. Ja, den triller vi faktisk ikke terning på engang. Nei, det var helt ferdig. Hva er dette, mon tro? Vi har ingen anelse. Er du klar for mer, Dennis? Please, får du ikke godt nå. Det er jo candy, håper jo det. Altså, vi vet jo egentlig ikke, for vi tar jo bare med oss noe vi tror. Ja, det kan jo være såpa for alt vi vet. Altså, dette her ser jo interessant ut. Ok, jeg tester den rosa. Ja, jeg også. Ok. Nei. Hva er det for noe? Det der, det er en ny smak for meg. Det er aldri smakt den smaken før. Jeg kan ikke referere til noen ting. Det smaker på en måte nesten litt sånn sjokolade, men med jordbærsmak. Og så har det en helt speiset konsistens. Så nå ligger det et sånt belegg inni kjeften, kjenner du det? Ja. Å fy flate, hva er det de spiser her borte? Kast den. Ok, da har vi kommet oss til neste. Den her plukker jeg, for jeg tror han så god ut. Men jeg kan jo ta sykt feil. Ok. Wow. Oi. Hva lukter det? Å, herregud. Du, er vi sikre på at jeg snopte det? Det lukter jo vaskemiddel. Hva er disse putene? Tenk hvis det ikke kan spises da. Går ikke an å spise det her, gjør du vel? Det er ikke snop, det er det vel? Nei, den tør ikke å smake på. Den der ser bare helt forferdelig ut. Så kommer vi til neste, og denne her er jo bare... Dette er jo kriminellt. Dette er ikke bra. Åh, fytt i grisen. Kjenn den lukten. Nei. Jeg kan si nå at dette er ikke noe jeg kommer til å sette pris på. En drops? Ja, det er du faktisk. For den var ille, men jeg trodde ikke at du skulle pyke av. Jo, for det var sånn kaffesmak i tillegg på han. Det
Jeg hater jo kaffe i barstein, vet du? Ja, det var kaffesmak, men det var ikke god kaffesmak. Skal vi se om denne her kan gjøre oss happy i munnen. Se her! Får du en rosa liten kule. Ja, nå. Varsågod. Dette her kan jo ikke være så ille. Nei. Å, fy faen. Får du noen syke smaker? Er dette spiselig? Det kan ikke være spiselig. Jo da. Hæ? Dette her? Dere vet de rosebladene vi laget parfymer av da vi var små? Sånn roseblader som kommer på sånn nyperoseblader eller noe sånt. Så smaker det. Det smaker sånn som den blomsten lukter. Nå kommer de jævlig gøy. Ok, vi vet faktisk ikke om dette her er snop eller ikke. Og vet du hva, vi trenger faktisk ikke å rangere noen ting av det vi spiser her nå, for alt smaker like jævlig. Ingen her som kommer opp på terningkast 6. Alt! Vi kan ikke trille terning engang, for det er helt forferdelig liksom. Kom igjen, få smake på det der jævla sjøgresset. Ok, er du klar? Det der er jo sjøgress. Folkens, dette her er seaweed med plommesmak, bare sier det. Er det sjøgress med plommesmak? Nei, det er godt. Sjøgress er jo veldig sunt, Dennis. Nei, her går ikke. Vi må kutt! Time out! My god! Fy faen! Dear God! Nei, jeg spiser ikke... Jesus Lord Christ, det er ikke du pleier å si. Jesus Christ, no Lord in heaven. Å, fy flate. Nei, ikke... Sverg! Skal jeg smake da? Jeg kan smake jeg da. Jeg smaker den lille da. Ok. Vi taler med for... Dette går ikke. Så prøver vi. Neste mann ut er denne her. Vi aner ikke hva det er for noe. Det kommer helt an på hva man er vant til, sant? Altså, hvis disse folkene her har vært vant til å spise... Sjøgress siden de var små, så er det sikkert godt for dem. Ja, så er det sikkert superding. Sjøgress med plommesmak. Det lukter jo faktisk litt nice, det der. Ok, da har vi enda noen sånne putegreier. Stålsett deg nå, Dennis. Nå må vi prøve å liksom smake på dette her. Ja. Ikke så enkelt, men ok. Cheers. Ok. Beste hittil, i hvert fall. Herregud. Ok, den var faktisk ikke så ille. Jeg var livredd, for se på den, det ser jo helt livsfarlig ut her. Det er jo flammer bak den. Her har vi siste mann ut. Nei, jeg gidder ikke, Kristin. Slutt å gi meg sånne tryner. Og jeg lukter det herfra. Denne kanskje smaker. Jo, kom igjen. Dette her. Vet du hva det lukter? Det lukter sjø, altså sikkert sjøgress, men det lukter seriøst en fisk eller noe sånt. Gjør meg igjen. Siste nå. Takk for. Ok. Den var ikke så gale. Ja, så tenker jeg det. Den kan jeg spise. Det smakte mer som popcorn, egentlig. Ja. Herregud, halleluja. Nå var jeg liten. Jeg trodde vi skulle spare den for ferdig den sist. Ok, nice, takk. Greit, folkens. Nå er det veldig mye rare smaker i bunnen på en og samme gang. Det verste var alt. Sjøgresset. Bortsett fra det. Jeg spiste ikke sjøgresset engang. Jeg bare lukta bare. Og konsistensen var sånn at når du tygget, det bare... Det gikk ikke sånn tygget. Det var så seikt og forferdelig. Så det... Ok, det var det merkeligste snopet vi kunne finne i dag. Kan det være at vi kommer over noe annet space av greier, så vi bare blir nødt til å kjøpe med oss hjem for å teste foran dere. Vi får se. Vi håper dere likte denne videoen. Hvis dere gjorde det, så gi det en thumbs up. Nå legger vi ut mye YouTube-filmer. Hvis du vil ha notifications hver gang vi legger ut en film, så klikk på bjelleknappen. Den er her oppe i ruten et eller annet sted. Den er ved siden av subscribe-knappen. Så trykk på bjelleknappen hvis du vil ha notifications hver gang vi legger ut et video! Så får dere bare ha en fantastisk dag. Nå får du ta deg opp. Du må bare ta rest. Nyt dagen, folkens. Det skal vi. Denne dagen er egentlig snart over her i Tokyo. Timene bare flyr av gårde.
Men vi har nu tänkt oss ut och spisa ikväll. Vi får se hur det går med han här bad boyen på sidan här. Hvis det inte du kommer dig så må vi ju hålla oss inne ikväll. Vi får se. Kosa kan man säga, så ses vi igen väldigt, väldigt snart. Ha det gott. Ha det!